Nå har jeg tatt turen til Øvre Eiker kommune, der man har satset veldig bra på ungdommen. Ungdomskontakten der gjør en fantastisk flott jobb. Og i høst så var ungdomskontakten og en del ungdommer på vei til Finnmark for å oppleve røff natur, tøffe værforhold og ikke minst det å være på jakt. Det var kanskje høydepunktene for disse ungdommene. Tøffe ungdommer lander på Alta flyplass. Abbas, Jonas, Daniel, Robin og Kenneth sammen med ungdomskontakten Kjetil Nilsson, Tor Arne Andreasen og Siv Irene Hansen, som var ledsagere på den turen. På Alta flyplass er alt klart til en lang reise ut mot Rolvsøy, som ligger et stykke ut i havgapet. Etter en lang reise er det deilig å få seg litt søvn, men det blir ikke mange timene, for nå er det klart for den store dagen. En av lederne, Kjetil Nilsson, som vi ser til høyre her, var veldig spent på om gutta taklet både det å skyte hare og ikke minst været. For det var ikke av det aller beste. Men de var veldig profesjonelle på alle måter, disse gutta. Sel, val, ørn, oter, og vi får en del jaktopplevelser hvor flere ungdommer skyter hare selv. Vi får jaktsituasjoner på rype. Og så opplever dere vel litt også det med at samene forflytter seg med alt de har med den måten de jobber på gjennom hele året. Det fikk også ungdommen se på etter jeg skjønte. Ja, vi var og besøkte en samefamilie i sanking og slakting. Det er klart, det er jo ting som de aller fleste bare ser på TV. Sitter du igjen av inntrykket etter en sånn tur da? Nei, jeg husker noen av gutta under de dagene vi var der som hadde noe uttrykk som helt konge. Jeg har aldri hatt så god følelse i kroppen. Helt sjukt med adrenalin. Kongetur. Og de sier selv at dit skal vi dra neste år selv. Så er det jo, det forteller jo det meste. Kanskje et hint til andre kommuner også som har ungdomskontakt. La ungdommen få lov til å være med på jakt og fiske og friluftsliv. Det er noe av det ungdommen synes er veldig moro. Og for Abbas, Jonas, Demil, Robin og Kenneth så blir det uforglemmelige dager for Rolvsøy. Røff natur, dårlig vær og mye naturopplevelser. Det var ingrediensene de taklet alt dette. Og for ungdomskontakten i Øvre Eiker så må jo dette være fjær i hatten. De satset penger på en slik tur, og det er det ingen tvil om i Øvre Eiker at dette var veldig, veldig vellykket. Det her var jo en lavpristur der vi har valgt absolutt enklest løsning, der vi bodde i en fjøs uten strøm og vann. Og vi fløy på billigst mulig måte og leide inn billige biler til å kjøre og i det hele tatt. Så det her var en billig tur da. Det var det. Så det betyr at det går an å gjøre ting i en kommune med, hvis man bare er litt forutseende og tenker litt også økonomi? Ja, der synes vi selv vi har vært flinke med å bruke de kontaktene og det nettverket som er i kommunen. Det finnes veldig mye ressurser som vi har gjort oss nytte av, som har sørget for en veldig billig tur. Egen kompetanse, vi har fått låne gratis kompetanse og utstyr av næringsliv og frivillig blant annet. Og klart, med litt arbeid der så blir det veldig lite budsjett til en sånn tur, som i utgangspunktet ville vært veldig mye dyrere. Er det andre kommuner som tenker i samme banen som dere? Har du noen formening om det? Det vet jeg ikke. Jeg har ikke hørt om tilsvarende prosjekt. Det har jeg ikke. Er det en tanke for flere kommuner å ta en telefon til Hokksund og til Øvre Eiker kommune og fortelle litt om hva dere jobber med? Det er helt sikkert, fordi vi jobber mye med friluftsliv som metode i forebyggende og oppsøkende sosialt arbeid. Og har gjort oss noen erfaringer på det, så jeg er ganske sikker på at det ikke veldig mange gjør det i hvert fall. Så det, vær så god, bare ring hvis det er noe du lurer på. Ja, for det er fjær i hatten for dere, hvis dere kan få med enda flere ungdom, kan du si, vekk fra gata, vekk fra alt det drittet som finnes
i bygd hvis vi skal ta det på den negative måten og komme seg ut i naturen? Altså, jeg tenker at vi er til for alle ungdom i Øvre Eiker kommune, så vi er glad for alle som vi kan gjøre noe sammen med.